Hver onsdag kveld samles rundt 20 menn og noen få kvinner i en tom sløydsal på Ottestad for å dyrke en felles lidenskap. Det er personer fra nabokommunene rundt her, kan du si. Det er fra Ringsaker, Hamar, Løten kommuner, og de fleste partene er jo fra Stange kommune. Vi startet i 1988. Da begynte vi. Og da var det vesentlig da karveskur vi begynte med, men senere så har det blitt alle stilarter. Det skjæres jo i akantus, karveskur, drageskur, og så har vi tatt opp figurskjæring og ølhøneskjæring, og så er det noen som har drevet her i dag, har vi ikke, men sveiping og legging faktisk. Noen av stilarter er jo litt enklere enn de andre, og karveskur, må du ha lov til å si, er den enkleste. Og det er jo faktisk den stilarten vi trenger minst verktøy for å utføre. Vi trenger faktisk bare en kniv der. Men skal vi skjære med akantus og sånn, så må vi ha mange forskjellige jern. Kniven som brukes i karveskur er helt spesiell. Og Ottestad Treskjærelag har et nært forhold til denne kniven. Du både stikker og skjærer med samme kniv. Og ja, den er veldig hendig i fasong. Jeg lager alle kniver som vi bruker her. Og likedant, nå i løpet av det året som har gått, har jeg laget 20 kniver til Halden Treskjærelag. Fordi at Heldom har funnet ut at den typen, den er veldig effektiv. Vi bruker veldig mye passer. Og en linjal, og det er i utgangspunktet trekanter som vi setter sammen til et mønster. Og den eldste norske karveskur som er funnet, den er 7300 år før Kristi fødsel. Og den ble da funnet til en myr oppe i Oppdal. Og det var en pyntegjenstand som de hadde gravd fram der. Selv om redskapet er enkelt, er veien lang fra man finner treemnet til man sitter med et ferdig produkt. Ja, du må jo skaffe deg et ørke. Vi skjærer jo i bjørk, linn. Linn er jo den som er lettest å skjære til. Men det er ikke så veldig mye linn her på Hedmarken. Men bjørk er det jo mye av. Og så er det jo, da du får laget til emnet ditt, ørket ditt, så må du jo da få tegne det opp og skjære ut ifra tegningen. Det er en lang jobb, det er mange timer som ligger bak et ferdig produkt, det er det. Det er det. Men nå tror jeg vi teller vel litt timer der i grunnen. Det foregår jo på hobbybasis alt det her, og vi liker å jobbe med tre. Det er det vi gjør. Det som blir gjort her på skjærekvelda, det er jo mest å utveksle erfaringer og sånt. Det. På de samlingskvelda, drikke kaffe, og vi må gjøre noe hjemme, vet du. Så det er jo som hovedtyngd og jobben ligger da. Resultatet fra treskjæringa vises fram i en utstilling på Stange bibliotek i februar. Og det er tydelig at det er åpent for at flere kan komme og lære disse gamle teknikkene. Noen er spesielt velkomne. Per i dag så har vi 26 betalende medlemmer i Ottestad Treskjærelag. Og det er klart det er plass til flere. Som du sikkert har sett, så begynner vi å dra på ordet noen til oss, og vi ønsker rekruttering. Det gjør vi. Vi må få lov å si at vi ønsker flere damer. Det gjør vi. Vi har for øyeblikket to damer som medlemmer. Det er en fin hobby, og det som er det fine med det, er at om du har 1000 forskjellige mønster, så bruker du kun én kniv til alt. Så det er den største fordelen. Det dragestilen, den er jo også selvfølgelig gammel her, men det er noe liksom karveskur vi er bitt av da.